Når du reiser på seminarer, får du gratis mat og drikke. Og så lærer du noe nytt, du får mer eller mindre nytte. Og han som leder seminaret, han har opplevd alt du kan tenke deg. Han er så full av vitser og opplevelser, han heller på til å sprikke. Ja, seminarblues. Seminarblues, snart er det lunsj. Snart er det lunsj, ja. Og da fær du seminarskjeve, det er grevla god.